Stormer inn i feltet da, for å se om det blir bedre resultat av det her gangen da. Erdal, nei. Jo da, de får faktisk med seg en straffe der. Sikker Kim André Råde når vi snart har spilt 12 minutter på Salmarbanen. Gir Rana ledelse 0-1 fra 11-metersmerket. Med 3 minutter her så kan det være regn, så skal ikke gå ned for hardt. Hjørnesparket fra Schupalla nå da, snik seg inn på lengste, og så er vi like langt. Strålende hjørnespark, det er fra Pavel Schupalla. Så ikke helt hvem det var som fikk panna på han. Det er voldsomt pusterom med seier her i dag, Rana, men det er langt dit da. Nypann nå med høyre avsluttet, og den setter kontant ned til venstre for Adam André Håkonsen, og da er hjemmelaget i ledelse. Sverre Nypanne har jo slitt med skader i vår og sommer. Tilbake for fullt nå. Vi ser den igjen. Avslutningen med høyre fra 14-15 meter. Pang, så er Rosenborg 2 i ledelse. 1 mot 1 mot Riese. Broholm, og så er det 3-1 i stedet. Det har spilt drøyt 1 minutt av andre omgang, og så øker Marius Broholm ledelse til 3-1. Det er hans tredje scoring. Det er for året. Ser vi den igjen. Tangvik, det som redder først og setter i gang hurtig. Rotter seg bort denne gangen, slår de den rett i Nypan i stedet. Broholm, masse rom å springe i Broholm. 3 mot 4. På 20 meter avslutter Broholm da i stolpen og inn. Og så er Broholm tomålsskårer i løpet av et drøyt minutt her i andre omgang. For 10 og rom, Marius Broholm. Og det spørs om det der var spikeren i kista det for Rana. Nypan, Broholm går på en touch, nå Schupalla, strålende spill av hjemmelaget, det er Broholm, så har vi et hattrick her i løpet av 7 minutter i andre omgang. Marius Broholm som noterer seg for sin tredje scoring for dagen, passer 53 minutter, nå har vi gjort på Salmarbanen, så er stillingen 5-1. Kastet fra Høgnes da. Nerdal. Riese nå, litt heldig, får den med seg, og der er Randers nummer 7. På lengste der er Alexander Iversen, og så reduserer han til 5-2 med en kontant avslutning. Ridne Engel kommer for sent der, Krogstrand i bølge nummer 2 da. Schupalla kommer den plutselig 2 mot 1. Roholm nå har med seg holden til venstre, Nypan som får den, og så triller den forbi Håkonsen som må kapitulere for 6. gang i dag. Målene de renner inn her på Salmarbanen, og vi har passert timen. Det var dagens 8. skåring det. Det var Nypan sin andre, og det var hjemmelaget sin 6. Erlend Henriksen slitt med sykdom, hørte jeg. Får en drøyt 20 minutter her nå. Får de en gratis mulighet her nå da, Gjestan. Og den setter den elegant i mål, det er innbytteren. Reduserer til 6-3. Det renner inn på Salmarbanen. Frisparket fra Riese. Der er det 6-4 på Salmarbanen. Det fortsetter å renne inn. Det er tennissiffer. Det er dagens 10. skåring. Vi har passert 76 minutter. Det er bare å henge med i svingene her. Tar den kort. Innlegget fra Broholm nå. Så kommer Kvikstad i full fart. Og så er det 7-4. På Salmarbanen, det var jo han som laget straffen, husker vi, i første omgang. Får han en personlig liten revansj, han jo. Her er det bare å henge med i svingene. Noter mål i hvert 5. minutt. Det renner inn, vi har passert 85 minutt nå, det står 7-4. Kåste er tøft mot Broholm, blir bare et innkast av Broholm. Kampens store spiller har vært det med sine 3 skåringer. Der er det over. Det ender 7-4 også. Gjentar det. 7-4. 11 skåringer får vi. Det stod 2-1 halvveis. Rana tok jo ledelsen på straffe. Rosenborg 2 snudde før pøse ledet 2-1 halvveis.